programmet legges jo ikke ut fra at det er her, men det er jo dimensjonene det gir ekstra. Å kunne spille i et på mange måter mer åpent lokale. Det er tilgjengelig for flere, tror jeg. Og det gir også noe for musikken. Mm. Hva høydepunktet ditt i dag? Jeg var veldig glad i trioen til Lotte Anker og Hilsefie Tafjord og Fred Fritt. Det var mange strekk som var utfattelig åpne. Og, eller det hadde jeg jo forventet, men som på en annen måte. Som det bare var en tilstedeværelse. Som en tilstand, kanskje. Det var vakker å være, eller også inkluderende. Det var alt for en gang. Vi kommer tilbake neste år.